Mitt navn Irene Furulund. Jeg bor I utkanten av Oslo I Norge. Til daglig jobber jeg som farmasøyt hos Norsk Medisinaldepot I Oslo. For noen år tilbake igjen så var vår datter medlem av Norges Bygdeungdomslag, og det var hun og hennes engasjement for bygdeungdommen som ledet meg inn I Bygdekvinnelaget. Prosjektet I Mozambique det for Bygdekvinnelaget et samarbeid. Vi en sponsor hos Norges Vel, et stort prosjekt for å utdanne og hjelpe småbønder I Mozambique til å bli mer uavhengig av bistand og støtte. Dette materiellet brukes for å synliggjøre hva vi jobber med. Vi har hatt kampanje med salg av kort hvor vi selger 10 cashew-trær I Mozambique. Og de pengene har da vært dedikert tenkt til å produsere nye planter. Vi ville gjerne se hva prosjektet gikk ut på, og få muligheten til å se da hvordan innbyggerne da på landsbygda I Mozambique lever. Når vi kom ned dit, så må jeg jo innrømme det at jeg fikk noen sterke inntrykk. Det trist å se hvor vanskelige kår de har, og hvor underernærte mange og tanke på fremtiden og neste generasjoner. Nettopp derfor mener jeg at det viktig at den vestlige verden med og hjelper, slik at den fattige delen av verden blir mer I stand til å bli uavhengig og klare seg selv. En del av mitt hovedengasjement I Bygdekvinnelaget handler om kvinnesolidaritet, både nasjonalt, men også internasjonalt. Vi har jo en forståelse av at hjelper man en kvinne, så hjelper man en hel familie og et helt lokalsamfunn. Derfor så mener vi at det viktig å trekke kvinnene med, og at de får muligheten til å være med på den delen av prosjektene, både kunnskapen og få tilgang til eget land og dyrke. Prispengene fra McKesson, de har jeg valgt å gi til Norges Bygdekvinnelag, og pengene dedikert til prosjektet I Mozambique. Hvor enn vi var, så ble vi møtt av veldig strålende, blide unger, og dette jo fremtidens Mozambique, som vi håper at vi kan gi både skolegang og forutsetninger for et godt liv. Vi må være rause og gi av det vi har, og så tror jeg at det ingen av oss som kan hjelpe alle, men hvis alle har den filosofien at alle kan hjelpe noen, så tror jeg på at det vil hjelpe den fattige verdenen.